Vent da. Vent. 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 Ja! Så flink! Han er dyktig, altså. Pissevann. En gang til. Kom igjen. Kom. Kom. Der, kom. Han står riktig vei, da. Så, vent da. Vent. Ja, kom an! Så flink! God av meg, han er kjempedyktig gjort. Vent. Ja! Så flink du er. Ja, da var vi ferdig. Kom, sett på pausen. Kom. Og så for et tempo! Ja! Kanskje Øyvind kan rope på deg andre enden? Har du... Bare kom. Ja, bare hold og kom. Kom da!